Et spill med voldsom utbredelse. En arena for storkapitalen. Dessuten en sport vi forbinder med barmark. Fotballen er rund. Likevel har 9 av 10 seriemesterskap i Norge på 90-tallet gått til Sandvik klubb. Det er imponerende. At det samme laget som det eneste i Europa har kvalifisert seg 6 ganger på rad til spill i Champions League, til tross for klima og rekrutteringsgrunnlag, er mer enn imponerende. Det er et mysterium. Så ideelt en kunne tenke seg å få det, lå på Rosenborg i sin tid området som ble kalt skogen. Et areal byens barn ikke lenger har. Eventyrlig og uberørt som det da var av øksa og av plogen. I et slikt fantasisvangert miljø skaptes, grodde og spirte det frø som ble så heldig sådd, og som i 1917, en maidag, ble det sunne, ærgjerrige guttelag med hedersnavnet Odd. Gutta som startet en fotballklubb oppe på Møllenberg i Rosenborg en vårdag 1917 ga klubben navnet Odd, etter sine forbilder i Skien. 10 år senere, i 1927, blir den 20 medlemmer store klubben tatt opp i Norges fotballforbund. Navneendring er påkrevet. Da fikk du ikke lov til å hete Odd, ikke sant? For da kom du inn i systemet med fotballkrets og fotballforbund. Og da hadde de flere alternativ. De hadde blant annet Bispehaugen fotballklubb og sånt. Men så viste det seg at det var en gutteklubb som hadde kalt seg det også. Og så ble det Rosenborg ballklubb da. Fortellingen om Rosenborg ballklubbs virksomhet fra 1927 til godt ut på 50-tallet er fortellingen om en norsk klubb på det jevne. Med bred aktivitet under enkle kår. Hverken mer eller mindre. De var jo aldri helt borte, men var liksom aldri konsekvent, kan du si. Hadde de en god vårsesong, så hadde de en dårlig høst. Og omvendt, spillerne drev jo med alt mulig. Jeg spilte jo ishockey, det var jo ishockey i Rosenborg, det var håndball i Rosenborg. Vi trente fra noe som heter for Ørnhuset, og der hadde vi en pappkartong, som hver for seg kunne hive ned i kroner, 50 øre, eller det måtte ønske å hive ned i da. For å betale treningsutgifter til hver enkelt kveld. Da. Og det gikk bra. På midten av 50-tallet er Rosenborg nede for telling. Spillerne er få, og de er aldrende. Men i juniorrekkene finnes flere spennende talenter. Det ble en 4 av oss gammelkaller, tror jeg. Da. 4 stykker. Resten var bare unge gutter. I Horten så traff jeg Nils Arne, da, som da fikk innmeldingsskjema i Rosenborg av meg. Ja. Vi trente inn på flyplassen da, vet du, inn på Lade. Det landet faktisk fortsatt fly der da, den tiden der. Og vi passet jo på å styre unna avganger og landinger. Og da prøvde vi på sånne lange spark der da. Jeg syntes Nils Arne spilte litt upristelse i ballen, og så jeg gikk og sa til du Nils Arne, du spiller den nærmeste mann med samme farve på skjorta. Og jeg bruker å si at det har vi stort sett fortsatt med å gjøre. Og det er viktig det i fotball at man spiller til samme farge. 1960 står som den første milepæl i klubbens historie. Laget spiller seg opp i hovedserien. 23. oktober er det klart for cupfinale. Motstander er de gamle rosenborgernes forbilde, Odd. Det må 2 kamper til, men Rosenborg trekker til slutt det lengste strået. Jeg var noe heldig da, som snublet inn 5 mål akkurat i 2 kamperne. Og det forfulgte meg en del år. Jeg synes det var nesten litt belastende. Men det er klart at det gjennombruddet hadde veldig mye å si for at vi trodde på at det gikk an å komme i toppen i norsk fotball og faktisk internasjonalt. Det var bare 5 alt. Vi ble møtt på jernbanestasjonen. Etter første kampen var det utrolig mye folk. Og etter at vi vann omkampen, så var det jo stappfullt på torget. Det var helt en side. Jeg har jo kalt, selv om de gamle guttene her blir litt fornærmet for det, så har jeg kalt den perioden før for Rosenborg arkeologiske periode. Også fordi at alt det som har skjedd før ble på en måte begravd, vet du. Altså 1960 bringer Rosenborg fram på fotballkartet.
Du kan si at før det så var en alminnelig bra klubb og hatt noen sånne små glimt, ikke sant? De neste to årene spilles kvalifisering til det som skulle bli den nye første divisjonen i norsk fotball. Og så var det jo den 16-klubbserien som det skulle bare bli en avdeling i øverste divisjon. Men dessverre så var det på den plassen som ikke klart kvalifiseringen. Så var det jo noen år i andre divisjon etterpå i stedet. Og da var jo Rosenborg i en sånn brytningstid, ikke sant? Tok jo cupmesterskapet i 64, det var veldig viktig. Det var, da var ikke jeg med, men altså, og de slo jo oss da, Vålerenga, i semifinalen her, ikke sant? Det var en slags bekreftelse. Jeg vil påstå at det var så lenge. Vi var direkte ikke så spesielt gode, da, så vi, men vi prøvde å spille på de kvalitetene vi hadde i laget. Jeg kom jo tilbake i 66, men da var det jo allerede klart, så jeg hoppet jo inn på et lag som allerede var i full gang. I høsten 66 opp igjen. Etter opprykk igjen i 1966 står Rosenborg foran det som senere har blitt kalt den første gullalder. Den første stabile perioden på toppen i norsk fotball. Folk strømmer til Lerkendal for å følge laget i debutsesongen i første divisjon. Stammen i laget er rutinerte 60-ere. Et par nye spillere gir laget en helt ny brodd. Og så Odd og Harald hadde jo over, skal vi si, jeg vil si middels, for det høres så middelmådig ut, men over normale ferdigheter da. Og sammen var de dynamitt, vet du. Gjennombrudskraften til Odd, ikke sant? Både med farten, skuddstyrken med begge bein, hodespillet og da fotballblikket og den nærteknikken til Harald. De to han hadde jo sånn utrolig kontakt. Harald var jo meget god tekniker da, og fremspiller til Odd. Var det noen av de skåringene som du synes var god selv? Nei, det var ikke noe spesielt. Jeg synes du har blitt raskere. Har du trent mye spurt? Jeg har trent ganske mye, og vinter da. Hva synes du om forsvaret til Fredrikstad i dag da? Si hva du mener. Han var jo ikke i samme formen som han var i går da. Du hadde ikke noe vanskelighet med å komme gjennom, synes jeg. Nei, det gikk ganske lett, ja. Hva er ønskemotstanderne i semifinalen? Det blir Vålerenga. Du på lenken der. Vi snakket mye sammen, vi jobbet jo på kommunen, vi gjorde jo ikke så mye på kommunen, men vi var med, så bodde vi jo siden av hverandre. Vi bodde jo på Moet begge to, og vi pratet jo mye sammen senere, og jeg vil si både han og jeg, vi hadde god fotballforståelse. Så vi snakket mye om hva skal vi gjøre når det skjer, og hva skal vi gjøre når vi, det skjer, sant, ja. Og det har vært en sånn automatikk i det, så vi slapp egentlig under kampen og prate hverandre. Allerede i 67 henter Rosenborg hjem det første trønderske seriegullet. Laget er nært ved å ta sin første double, men taper for Lyn i cupfinalen. Året etter må laget nøye seg med sølv i serien. Foran 69-sesongen har den unge styreformannen Eldar Hansen vært i England for å finne en ny trener til laget. Navnet på mannen som skal føre Rosenborg videre er George Curtis. Jeg sier at han fikk løftet hodet vårt fra bakken litt. Fikk også tenkt litt mer. Altså hvis du spreng dit, så sa han, why? Sånn, altså, hvorfor? Ja. Altså, liksom det å se ting i sammenheng, og se at samtidige bevegelser, nå var han mest opptatt av det defensive, det var jo sånn, og det defensive zonesystemet som vi bruker i dag, altså det var han som hadde med det. Men han basert utgangspunktet på sikkerhet da. Det gjorde han. Men han var jo kanskje i 1970 så var han jo kanskje litt uheldig med at Odd-Tom Harald forsvann da. Slik at vi var jo igjen bare med bekka. Og da ble det jo ultradefensivt kan jeg si, og det ble jo også kjedelig for publikum da. For man kunne jo si at målarrangen i 1970 på 18 kampen var 15-5 da. Og da hadde vi under siste kampen 3-0. Så vi tenkte hvor kjedelig det måtte være på banen og se på 0-0 nesten. Han var den som satt fotballen i system i Rosenborg. Klare retningslinjer for angreps- og forsvarsspill. Det var Nils Arne og Tor Østeposten da, som ble trenere av 71. Ja. Og de hadde jo lært en god kunnskap og spydde med sitt eget. Da. Og vi tok jo med det beste i den George hadde lært oss, for å si det sånn, ikke sant? Og så forent vi det med en slags idé, som vi alltid har opplevd som en sånn angrepsidé. Så da bryter vi jo en ny barriere, da.
med at, ja, vi hadde jo også brytt en barriere i 67 og hentet første seriemesterskap, ja, men nå var det første dobbel da. Jeg var jo trener her til 72. Og så var det i grunnen aldri skjønt det, hvorfor de ikke ville ha meg videre. Ja, men det er sant, ja, det var liksom, men jeg tror det var en sånn, i en ledelse som ikke var helt, hadde helt, og ikke at det er noen minus, men de hadde ikke nok erfaren til å vurdere det, tror jeg. Altså, og da skulle, altså man hadde altså et slags synspunkt på at, slags sånn, eller en, egentlig enda med et synspunkt, de hadde liksom fått det for seg helt klart at trenere, de brukte seg opp. De hadde lært bort det de kunne, liksom. Ja, men det var sånn. Så 2-3 år, nei, da må det være nok. Ja, ny, ikke sant? Ja. Utover 70-tallet svekkes klubbens resultater år for år. Det startet vel i midten av 70-tallet, kan jeg si, at det var ikke noe flink til å fornye laget. Det var litt mye gammelt, og så ble det jo så mange som sluttet på brått, da. Her sluttet jo 74, og det var jo flere som sluttet, da. Så 76 og 77, det var sånn haltende år da, ja, og 77 røkket vi med. Det er et skjebne år i Rosenborgs historie, altså. Da hadde vi ingenting. Vi hadde et navn, ikke sant, altså gjennom da de, både i 60 og den første gullperioden der, ikke sant. Men vi hadde noe som vi egentlig ikke visste om, altså en veldig sterk sånn ryggrad, veldig mye av. Da på det tidspunktet både 60-ere og 71-ere, eller 70-ere, ikke sant? Det er full krise i klubben. Svekket lag, svak økonomi og få støttespillere. En klubb på kanten av stupet. Det er i høyeste grad behov for samling i bånd. Jeg tror at du kan telle nesten på en hand de personene som sørget for at Rosenborg ikke har vært et nytt Frigg, eller Fredrikstad, eller en annen gammel storhet som på en måte bare forsvant og datt ut. Nils Arne er blant dem, og tok et veldig tak og bygde opp et nytt lag. Dugna på tyske brakka som skulle bli klubbhus. Det var ikke noe mange, sant, for å få til noe, så måtte vi jo være sammen om det. Sant, og det hendte jo at jeg var klokka 6 om morgenen, et par timer før jeg gikk på jobb. Og så er jeg tilbake igjen direkte fra jobb klokka 4 og holdt på til 11 om kvelden. Når støvet høsten 78 legger seg etter dugnad på og utenfor gressmatta, er laget igjen kvalifisert for spill i øverste divisjon. Nils Arne var jo der i 81, han var der i 82, og folk begynte å bli lei og ønsket å skifte. Jeg var vel en av dem da, som ikke ønsket å skifte, men det var jo for at jeg bare hadde den i 2 år også. Og i 83 så fikk vi da en ny trener som heter Tommy Cavanagh, som kom da fra Manchester United. Cavanagh blir ikke lenge i klubben. Flere trenerskifter, ustabile resultater på gressmatta. Likevel får klubben i 1985 sitt første seriemesterskap på 14 år. Men stabiliteten er ikke til stede. Styret arbeider med planer om et aksjeselskap. Norsk fotball er i bevegelse mot non-amatørfotballen, og klubben trenger å styrke den kommersielle delen av virksomheten. Så ble det vel klekket ut noe om at man måtte da kanskje ha et aksjeselskap som uavhengig av svingende sesonger skulle ha en litt sånn fast grep på enkelte ting, administrative ting, reklamedeler, og styre dette litt, sånn litt uavhengig av klubbens prestasjoner. Det ene var jo at du kunne tilføre nye midler, altså jobbe mer mot næringsliv og skaffe andre typer av midler enn det fotball normalt gjorde. Og det andre var at det skulle bli bedre administrativt, at vi fikk hjelp til økonomi, regnskap og den typen strukturer. Så noe av det synes jeg fungert, men noe har ikke fungert da. 1987. Nils Arne Eggen trener Moss på andre året med stor suksess. Han er likevel interessert i å vende nesa hjemover. Det var noen av oss spillere som har vært med i stund som pratet sammen i 87 på slutten av å snakke om hvem som skulle bli trener for neste år. Og var veldig oppsatt på at Nils var den riktige mannen for Rosenborg akkurat da. Nå hadde det vært et helt annet treningsopplegg med Nils Arne. Og veldig
Veldig lite gamping, men veldig mye fotballspilling som var utrolig bra med en stor intensitet. Er bare double godt nok for Rosenborg nå? Nei, vi tar en kamp i gangen og en ting i gangen. Og jeg tror det at vi må forberede oss på en like knallhard kamp på onsdagen minst. Og vi gleder oss til det nå, så, men foreløpig nå så får vi være nok med seieren her i dag, og så får vi da reise hjem til Trondheim, ta oss igjen, og så kommer vi at på onsdag. Selvtillit er jo ikke noe du har, det er noe du får, ikke sant? Det er jo summen av de positive opplevelsene du har hatt. Og når du er satt til å leve ting, så setter du i gang prosesser. Og så hvis du ikke får bekreftelse på den prosessen da, så vil du ikke, da vet ikke du, eller du kan si at du vet, men du vet jo ikke. Så at etter hvert som du har satt i gang, så blir du da dyktig, du avgrenser prosessene sånn at du kan kontrollere dem, ikke sant? Så skjer at det virker ikke, ikke sant? Og da, selv om du stadig tar feil, og det er viktig å være ydmyk da, i forhold til det, for du tar fortsatt feil. Men poenget er at du blir sikker på noe, og så må du stå på det, selv når du bytter, vet du. Det var vel egentlig det som ble innført etter hvert, at Rosenborg hadde et angrepsmønster, mens de fleste andre lagene hadde et forsvarsmønster. 1988 representerer en ny viktig milepæl i Rosenborg Ballklubbs historie. Mange viktige brikker faller på plass. Man har erfart at kontinuitet er en ressurs, at de sportslige resultatene må oppnås gjennom underholdende fotball. Nils Arne Eggen er tilbake med tillit og selvtillit etter imponerende innsats i Moss. Det skjer en spennende fornying av laget. Et par små nordlendinger er på vei inn i klubben. Mini og Ramberg, som kom med lang hockeysveis og stor skjermfaktor, med tenåringsappell. Og så kommer Kåre Ingebrigtsen like før seriestart fra, kommer fra Frigg, tror jeg, den Kåre da. Og de treene sammen med Nils Arne, ikke minst, var liksom det som fikk et godt, hardtarbeidende lag til å virkelig blomstre. Bare 5 minutter ut i andre omgang. Gøran Sørloth får lagt ballen til Mini Jakobsen, som stormer opp på venstre sida, finter fri og skyter. Mini Jakobsen får igjen brukt farten sin. I midtrommet er Ørjan Berg på riktig sted, og dermed 3-1. Innlegg fra Per Joar Hansen til Ørjan Berg på direkten i nota. En kjempeskåring som var vel verdt et rundkast og en. Vi fikk en god start med å vinne hjemme, og vi var ganske mye unge folk, altså. Det var, hvis du husker på laget, så var i 1988, så var liksom Sverre Brandøy, Ola By Riise, som var de eldste spillerne, og dem hadde en unge hver. Ellers var det bare gutter som hadde samboere og ikke noen unger, så det var ganske sånn tett imellom oss, var ofte ute på byen og litt sånne ting. Og Rosenborg fremviser en usedvanlig stabilitet på toppen av norsk seriefotball i årene fremover. Laget må nøye seg med sølv i 89 og i 91, ellers er det gull, gull og atter gull. Det var en ordentlig plattform som var utviklet over tid, men 88 nøyt også godt av at du hadde en stamme av spillere, ikke minst bakover på banen, som var oppflasket i en periode i 84-85. Hvor Bjørn Hansen hadde ansvaret ganske mye, og hvor det var lagt et defensivt fundament som du kunne ta med deg inn i den offensive bølgen i 88. Grunnideen til Nilsen, hvordan han ønsket at fotball skulle spilles, var der da offensiv fotball, ikke sant? Og det ble jo kritisert når vi var ute i E-cup og fikk sekken full flere ganger. Men på en måte, selvfølgelig ble det justert i forhold til det. Den defensive delen ble mer vektlagt uten at det gikk på bekostning av den offensive biten. Altså du kan si at det ble på en måte negativt knyttet til en George på en måte, altså George Curtis. Fordi at liksom, hvis du, det er ikke nok bare å vinne, altså, men det er måten du vinner på. Og jeg har jo formulert sånn litt floskelagt i at folk betaler ikke 100 kroner for å se på innkast. For oss er det viktigst av alt, det at vi så ofte som mulig sett medspillerne i situasjoner der de er best mulig. Det ligger jo den komplementære i det vi sa først, at du er god sammen med noen. At du tenker komplementært for å skape det vi kaller for relasjonelle ferdigheter, eller ferdigheter som vi har sammen, vet du. Hvis du tar Jon Karev, som jeg har snakket en del med, og han var god i Norge, ikke noe tvil om det. Men det vi savnet med han i Rosenborg var det å kan gjøre andre gode rundt seg, og være opptatt av at det kan være like artig å slå en målgivende passning som å gjøre det selv. Men der han spiller i dag, så sier de liksom, du må skyte mer, for vi måler om du skårer mål eller ikke. Det er ikke så nøye om det står en bedre plassert.
hvis du skyter, for du kommer jo å score en gang. Og klart, en sånn filosofi er jo helt uaktuelt i Rosenborg. Og det vi har sammen, det er overordnet i Rosenborg, mye viktigere enn det jeg alene kan gjøre. Vi har ikke noe tro på at noen kan bli best mulig alene. Best mulig blir vi bare sammen med andre. Til dags dato så har ikke vi kjøpt en etablert landslagsspiller. Nei. Så at vi har liksom, vi velger, og da velger vi mer typer. Og ikke minst de som vi vet kan utvikle seg, og som allerede er veldig sterkt utviklet på når det gjelder sosiale ferdigheter, ikke sant? Eggenær trener Eldar Hansen er tilbake som styreformann. Flere 60-ere sitter i styret og i hjelpeapparatet. Begrepet kontinuitet er på alle rosenborgeres lepper. Ute på gressmatta finnes det også noen viktige kontinuitetsbærere. Nå er det veldig mange som vil si at det har vært det samme laget hele tiden. Hvis du ser, så har det store utskiftninger i spillerne, men altså, det har vært nok kontinuitet. Altså i styret, i ledelsen, på trenersiden og blant de kontinuitetsbærerne i spillerstallen. Altså, jeg bruker å si at en Bent ikke engang trener, altså. Men han har bestått Rosenborg-eksamen. Han er en, vi kaller dem kontinuitetsbærere. Og de overfører da det beste i det som har vært, ikke sant? Men også i stand til å forene det med det nye som må komme. Den enestående stabiliteten kan også ha noe med hvor en plasserer fokus. Ikke på enkelt resultat, men på læring som en prosess. Vi er veldig lite resultatorientert. Vi er mye mer opptatt av forbedringer. At vi rett forbedrer oss en liten millimeter på hver trening. Hver eneste dag ha et mål med det vi holder på med for å forbedre prestasjonene, ikke resultatet. Vi tror at prestasjonene, kvaliteten på prestasjonene, vil gi oss det resultat vi fortjener. Det er lett for oss å si kontinuitet. Hvorfor er kontinuitet? Det er jo for at Eggen kommer tilbake og 80 så blir en seriemester med en gang. Hvis det har gått 5 år og ikke oppnådd noen ting, eller 2 år kanskje, så har muringen startet inn. Og sånn er det ute i alle klubber, at det er ikke styret som bestemmer om treneren sitt. Det er supporterne og det er media som bestemmer det. Det er, gang på gang så går styrene ut og presidenter og alt mulig rart rundt omkring og sier at nei, vi har tillit, han blir sittende, så går det 14 dager og så er han bort. Ting tar tid, ja. Men altså få det inn i kulturen. Det må være en kultur at folk får lov å jobbe over tid. Altså kultur, men jeg tenker da på at en felles væremåte, felles måte å handle på, noe som har vært der over tid. Hvis ikke kulturen ligger der, så er det problematisk. Vi vet hvor artig. Det er steikende artig det å vinne fotballkampen, og vinne serie, og vinne køppen. Og vi vet også hva som måte for å gjøre det. Rosenborg er nå en blanding mellom en klubb og en forretningsvirksomhet, på linje med mange andre lag og organisasjoner i Norge. Klubben blir i stadig større grad en forretning. Rosenborg Sport AS får en stadig større rolle som driftsselskap, men omstillingen er enda ikke fullført. Mye er hvitt, en del er grått, og noe er svart når kemneren banket på i 1992. Rosenborgs regnskaper har store mangler, mener kemneren. Han hevder å kunne bevise at en rekke personer har fått svarte lønninger. Inne i disse papirene et sted er det avdekket hemmeligheter om Rosenborg, som nå ender i en granskingsrapport. Siden juni har kemneren i Trondheim foretatt det største bokettersyn noen gang i kemnerkontorets historie. Det har jo gått veldig mye på styret, det har gått dessverre i veldig stor grad på Neldar. Og det er klart at det er fullstendig urettferdig, for det er jo et angrep på hele klubben. Og jeg håper det at man snart skal få sett det her i det perspektivet det hører hjemme. Det var en forferdelig opplevelse, det kan jeg jo si. Og det, jeg har ikke fortrengt det, nei. Det står ganske tydelig for meg enda det. Og vi spurte om navnet mitt var Eldar Hansen, liksom. Litt diskret av en på jobben da, som kom inn om uten politiuniform, riktig nok. Han sa, du skjønner vel bare herre gjeld? Så sa jeg, nei, det skjønner jeg ikke. Jo, det er fra politiet, ikke formann i Rosenborg. Jo, det er jeg, men fortsatt skjønner jeg ingenting av hva de vil oss. Så det var liksom en start med en hale inn på jobben da, med en sivil politi og sånn. Det var ganske forferdelig. Det var jo gjerne småpenger som ble delt ut. Etter hvert ble disse beløpene større, og man tok det ikke så nøye med å innberette til kemneren. Det var noe en del av systemet. Det er selvfølgelig en masse rykter om at vi i styret i Rosenborg omtrent underslo og for millioner av kroner, som oppslagene var til å begynne med, når det etter hvert kokte jo ned da, ganske kraftig. Men det tror jeg var liksom
og folk trodde at ting foregikk sånn veldig sånn med penger i lomma til masse folk. Man var vel på vei ut av det systemet da, du hadde jo noen kontrakter og det var vel noen som var igjen, og det var spørsmålet bare var når du skriver nye kontrakter, når spillerne kommer på en nivå hvor du skal skrive ordentlige kontrakter med dem, så må du liksom begynne å opptre skikkelig da. Det ble jo, det var 8 eller 10 millioner vi var anklaget for først, og det var vel noen 100 000 igjen, og jeg tror klubben også valgte, og vi valgte jo da å sette strek til ut og si, nå er det stopp. Vi kunne enda, tror jeg, ha diskutert en del av de påstandene som lå der. Så klubben ville ha sette strek, og vi sa ja til det under tvil da. Og da var det bot som ble ilagt på hver enkelt vi styrer, og på meg som styrer formannen. Det er klart at i sånne situasjoner så er det noen som delvis med, altså med urette blir syndebukka og må fronte ting og bli straffa for noe som har vært del av et system som etter hvert blir skifta ut. Så det er liksom ikke bare helter og skurker her. Jeg har jo fortsatt ganske jevn kontakt med Nils Arne for eksempel og en del, men det kom på avstand. Til tross for mye uro og en mengde medieoppslag, makter laget å holde rimelig god fokus på sine oppgaver. Det var mye støy rundt omkring. Det var administrasjon og struktur som ikke var i nærheten av det som vi har i dag. Men det var bestandig sånn at når vi fikk på oss treningstøy eller kamptrakten, så var det fullt fokus på det. Det var jo den perioden som Nils, som sagt, var litt i ulaget. Vi sa jo det, altså om det var litt, så noen var jo litt fleipaktige, noen mente jo faktisk at vi spiller ikke godt på grunn av det, vi spiller godt på tross av det, ikke sant? Kemner-saken i 92 ble en tøff sak for mange, også for Nils Arne Eggen. Alt bråket har tappet Eggen for mye energi. Foruten Kemner-saken har han et nytt styre med Nils Skutle i spissen å forholde seg til. Og høsten 93 oppstår det også en krisesituasjon i forholdet mellom spillere og trener. Nils trenger ikke å være helt normal bestandig. Det er ikke noe tvil om det. Det er ikke så mange som er det som er bestandig. Men du kan bli litt oppgitt, og da ble spillerne begynt å bli drita lei altså, på lederstilen hans. Og vi tok det opp og tok opp en del tema, og Nils var vel ikke helt enig i alt som vi sa, men det som er fint med Nils, han buser veldig mye ut av seg. Men når han tenker seg om kanskje det går en dag eller sånne ting, så er det som regel veldig fornuftige svar han kommer opp med. For alle dem som kjenner Nils, Rosenborg er hjertebarnet. Og leve ånde med Rosenborg. Og alt det negative som kom ut da, holdt på å ta knekken på Nils, sånn måten å være på. Altså han var ikke glad lenger. Han følte at det var et helvete. Og det vistes jo på treninga, ikke sant? Han brukte jo så mye energi på ting som var utenfor treningsfeltet, at han hadde ikke noe overskudd, og da var han sur og grinet når han var på trening, for han var utslitt. Jeg tror nok at han ble veldig bevisstgjort på at han kunne være bedre som lytter, og han er en bedre lytter i dag, men fortsatt vil det vil være sånn at du får et hatskjærlighetsforhold til en leder som Nils Arne Eggen. Du er i bunn og grunn veldig glad i den, og veldig respekt for den, og så av og til så slår det gnista. Jeg tror det var ganske mye frem og tilbake på en del ting, men han er med ennå, og det tror jeg Rosenborg kan være lykkelig for. Bølgene etter Kemner-saken og konflikten mellom Eggen og spillerne har akkurat lagt seg da Rune Bratseth kommer hjem i 1994. Etter en karriere som fotballspiller med stor suksess i Tyskland. Han tiltrer som direktør i klubben. Overgangen fra tysk fotball er betydelig. Rent som sportslig og sånn så var det en voldsom overgang. Det må jeg si. At når jeg satt meg bort på tribunen her og begynte en ny jobb og satt og kikket på kamp her, så var det en voldsom nedtur. Ikke nødvendigvis akkurat det å sette og se på kampen og det sportslige og sånt, det var forståelig greit, men det var usedvanlig tamt i forhold til det å være i utlandet. Altså. Mens de sportslige resultatene i hjemlig serie og køp er upåklagelige, er resultatene vesentlig svakere i serievinnekøpen og UEFA-køpen ute i Europa. Særlig stygge er resultatene på bortebane. Jeg merket veldig godt som spiss, som internasjonale kamper, der du på en måte hadde fintet bort en spiller, men det ble holdt igjen, ikke sant? Eller en liten kråkfot, eller noe som helst, for det var en farlig situasjon. Og det hadde vi ikke, så vi kastet bort veldig mange mål imot, hvis man skal
kan si det da, på den måten, ikke sant? Fordi at vi ikke var nok, vi var tøft nok, rett og slett. Vi møtte Michelin i 1989. Og da rundspilte vi Michelin på Lerkendal stadion, og Sverre Brandøy bomma på straffe, og 0-0 liksom, men også optimistisk. Jeg husker vi dro ned til Belgia til Michelin for å spille, og det var liksom, ja da, her skal vi vinne, og det er ikke noe problem, og det var vel TV1 eller noe sånt, tror jeg, overførte kampen også. Det var liksom også litt sånn spesielt. Og vi fikk jo 5-0 rett i trynet, så det bare smalt etter nedi der, og havna fort på jorda, og det skjedde jo også i 1990 mot et russisk lag. Klarte ikke, vi tapte 3-1 eller 4-1 borti der eller noe sånt, og 1991 skjedde jo det samme. Men det som skjedde fra 88 eller fra første år i 89 ut i Europa, så spilte vi altså bare 2 kamper hvert år. Og vi lærte ikke fort, men vi lærte litt. Og det skjedde en gradvis utvikling, sånn at bak resultatene med 0-5 og 1-5 og 1-4 og 0-4, så skjulte seg en liten framgang for hvert år. Nils Arne var jo sånn, vi går i angrep, ikke sant? Altså, uansett når vi skulle spille mot, de spilte mot Sampdoria i 91 eller noe sånt, nedi der hadde vi vel vunnet 1 eller 2-0 hjemme og tape 5-1 nedi der eller noe sånt. Og der var Nils litt naiv, altså med at, nei, vi må angripe og vi må kjøre frem, og vi spilte altså 4-3-3, og da var det ikke snakk om å vinga som kom tilbake, sånn som de gjør i dag. Da var de vinga, og det var nok litt naivt, men så er det som jeg sier det der med at, når du er ute år etter år, altså når du møter de her beste lagene, de her du egentlig før kun så på TV, når du da har møtt de og vet at det er faktisk bare en person i kjøtt og blod og som har fått seg fotballsko og egentlig spiller på det laget bare for at han er spansk eller italiensk, så blir det sånn at du legger litt av den her respekten til sies, og da tror jeg at det er lettere å prestere. På midten av 90-tallet er det slutt på de stygge resultatene. Rosenborg har erfart, korrigert og tilegnet seg selvtillit. Klubben er klar for et nytt eventyr, Champions League. Laget kvalifiserer seg for første gang i 1995 etter kamper mot det tyrkiske Besiktas. Rosenborg makter som det eneste laget i Europa å kvalifisere seg til Champions League hvert eneste år fremover. Den kampen når vi slo det blir vel IFK Göteborg første gang i Champions League på bortebane, det var et utrolig viktig steg. Vi var jo ganske sta, vi hadde tro på det vi drev på med. Vi fikk jo både 10 og 15 minutters forsvarstrening hver uke, utover i midten av 90-tallet faktisk. Laget spiller på et høyere nivå enn noensinne. Eksponeringen i Champions League fører til økt gjennomtrekk av spillere. Rekrutteringen blir en betydelig utfordring. Opprettholdelse av trønderandelen, umulig. Angrep som ikke noen gang har stått i boka. Han er jo boka. Jeg var jo en av dem som tidlig på 90-tallet, da Rosenborg tapte med mange mål på bortebane, stadig vekk, så var jeg en av de som til slutt ikke trodde på det lenger. Jeg trodde ikke at Nils Arne Eggen og hans fotballfilosofi ville nå fram, fordi jeg trodde internasjonal fotball var krevende mer kynisme. Det viste seg å være en ganske stor feilvurdering, fordi at han nådde jo fram til slutt. Also das ist ein großartiges Ergebnis und ich glaube, Juventus dürfte gut beraten sein, wenn sie auch das Spiel zu Hause ernst nimmt, denn wir haben gesehen, auch Trondheim kann in Italien gewinnen. Sie haben vor ein paar Monaten AC Mailand geschlagen. Da wir sprang ut på San Siro, noen kaller det San Siro, men vi kaller det San Siro for at det lukta silo der, så var det 9 trøndere på banen da vi startet, og 10 da vi avsluttet. Men Vegard Heggem ble slengt inn på slutten og skåret seiersmålet. Og det er fremdeles viktig at vi har trøndere på laget. Det har noe med denne identifiseringen å gjøre. Det er utfordring, det er liksom å klare å beholde den trønderandelen i laget. Når vi mister spillere med det tempoet som vi mister spillere i, så er det vanskelig. Når det er Steffen Iversen, Vegard Heggem, som er trøndere, som liksom skulle være fremtiden, den som kanskje blir, på sikt ville vært tradisjonsbærere, sånn som Hoftun, Strand har vært det, og andre, de forsvinner tidlig. Så det er ikke så enkelt som det tidligere var, og da fikk også unge talentfulle spillere lov til å spille seg opp på nye nivå. Sånn som Stensås og Kvarme og Brakstad, sånn som ikke er mer talentfull enn de talentene som finnes i dag. Men vi spilte på et annet nivå, de kunne få spille seg oppover systemet, for å si det sånn da. Spille seg til det stadig nye nivå nå. Er det rett inn, og du må holde Champions League-nivå.
Så jeg tror at veien er å gå faktisk at de da går en skole hos oss, får en skolering og på en måte blir attraktiv i andre klubber. Så får de en videre skolering ut og kan komme tilbake og gjennom det på en måte sikre den trønderske innslaget da. Det er viktigere å ha et godt fotballlag enn at alle er fra Trøndelag, altså. Det er det. Så det. Og det mener publikum, og det er helt overbevist om. Men det er jo bare hyggelige folk som spiller for Rosenborg. Om de er fra andre halv av landet. Så, det er ikke noe at vi skal ha Trøndelag. Men jeg tror at det er viktig for tilhørende publikum. Og for trønders fotball, barne- og ungdomsfotball, at du har en god del trøndere som spiller på Rosenborg. De aksepterer at det er en islending som står i mål. Ikke bare aksepterer, de synes det er flott at det står en islending i mål. Han er kjempepopulær, ikke sant? Så jeg tror jo sånne ting også er med på å skape litt mer interesse. Og det henter noe. Å, folk blir litt nysgjerrige. Hva er det her? En utlending? Ja, hva har han å by på? Ikke sant? Og at en Bensk Amundsrud er fra Østlandet og ikke fra Trøndelag, det spiller jo ingen rolle for folk. Han gjør trønder som går som noen. Denne åpenheten og eksponeringen skulle jo tilsi at det fantes et Rosenborg på hver eneste haug her i landet. Det gjør det ikke. Jeg tror ikke andre er så veldig ute etter å kopiere, for de vet til dem at det aldri blir så bra som originalen. Men de prøver å trekke inn elementer. Det tror jeg er riktig. Så skap sin egen kultur og skap sin egen måte og sin egen måte å spille fotball på. Det er egentlig en ganske enkel måte å leve på. Den åpenheten, det har jeg jo vært med det. Som en gang Nils-Arne vet en ting, så vet jo alle det. Av de vanskeligste ting å kopiere er Nils-Arne Eggen. Et fyrverkeri, spennende og brandfarlig. Født 17. september 1941 på Orkdal Sanitetsforenings sykehus. Så avgjort det viktigste som skjedde i Rosenborg ballklubbshistorie før 1960. På Orkdals juniorlag får Energibunten sitt første møte med Rosenborg. Vi hadde et godt juniorlag i Orkdal nå, bestående stort sett av Orkdalinga da, og noen som da gikk på Follo, altså på landsgymnaset. Og vi møtte Rosenborg, jeg tror det var i annen runde, eller faktisk i tredje runde i juniorcupen. Og vi liksom kom at nå skal vi liksom sprenge her det der byfisene da, vet du. Og ble fullstendig rundspilt, og de spilte på en måte, de slo oss 4-0 oppe på Rosenborg-banen. Og de spilte på en måte så at når jeg tenker baklengs, så var det noe som fascinerte meg, men det var mer sånn intuitivt, altså. Under en landslagssamling for juniorer i Horten i 1959, legger Rosenborgs Eldar Hansen merke til den kjappe orkdalingen. Det jeg husker en fra Horten-turneringen var at den var en lysdugga, kjapp, litt klønatt back, da. Men knallhard, men veldig kjapp. Eggen og Rosenborg har vært en usedvanlig kombinasjon. Han har gitt alt, og han har fått alt. Han kommer akkurat tidsnok til å rekke 60-sesongen med cupmesterskap og opprykk til hovedserien. Blir bort en periode grunnet studier, men er på plass igjen når det første seriemesterskapet hentes hjem i 1967. Han debuterer som trener på laget i 1971, og selv om han sier at da Rosenborg tok det dubbel i 71, så var det på grunn av meg, men på tross av meg, bruker jeg å si. Nei, men jeg trente jo stort sett, eller kan ta med Tor Østedal, vi trente jo lag som, eller spillere som vi har spilt på lag med. Så var han i høyeste grad deltagende da også. Under krisen i 77-78 ble han hentet inn og loset laget til opprykk og til kvartfinale i cupen. I 1988 er han på plass igjen, resten er norsk fotballhistorie på det mest kjente. Intens, med store krav til omgivelsene og store krav til seg selv. Og så er han etter deg, vet du, og gnåler etter deg. Hvis du ikke sprenger, så altså, han kjefter hele tiden. Og klart, når du da har det i 10-12 år, så blir du lei. Det er ikke noe tvil om det. Men så må du også nevne, det er også grunnen til at Rosenborg er best. At du har en person som han Nils, som gjør at man har en utrolig høy intensitet på treninga. Det er ikke alle som liker den måten å få beskjed på. Og det var jo en periode at jeg ble litt bortskjemt med oss da. Så vi var ganske sterke, ikke sant? På den måten at vi tålte den der verbale de fleste. Men det er klart det var en del nye som kom som fikk på pukkelen på samme måten. Og det følte du liksom at det ble litt kærlig, altså. Han har jo topp utdanning, både pedagogisk og idrettsfaglig.
Og så har han vært gjennom alle leddene, ikke sant? Han har hatt motgang, han har fått smella, han har vært landslagsspiller, og satt ut i mørket igjen som trener, tatt inn igjen. Så han har vært gjennom mange faser, og så har han lært hele veien. Det er en del som ikke tror at han lærer, men han greier å forandre seg, det har han jo bevist de siste år. Han greier å bli lun til og med. Det er ikke bestandig like sånn. Det er en del ting som han sier og gjør som ikke er helt klart. Du kan ikke forstå helt hvorfor han sier og gjør det. Men det er ikke sikkert det er så viktig å forstå det hele tiden heller. Altså det viktigste er kanskje å utnytte det han er god til og det han kan. Og han har jo helt klart mest pluss i det, og det han ikke kan. Altså det kan vi jo ikke bruke så veldig mye. Så plutselig så fyker Nils Arne opp og sprenger nedover mot linjenommeren som står 40 meter unna. På høyde med 16 meter står linjenommeren og vinker. Og Nils da, ca. 30 kilo overvektig, starter opp i 100, og mange spenstige muskelceller igjen. Men utholdenheten er ikke som den skal være. Så plutselig så avtar farten, og han stopper da helsblæsene opp foran linjenommeren, og vi frykter det verste. Og det er ganske mange som hører da følgende utbrudd. How much time left? Men det må da være krevende å holde det voldsomme engasjementet levende. Ja, det er det. Altså, ikke krevende, nei, men du er bestandig redd for at du på en måte altså, plutselig at den entusiasmen skal være bort. For da vet du at da er en bort, altså. Og da er det klart at skal du holde på som jeg gjør med å engasjere meg i det meste, ikke sant? Altså, vi har jo et godt postulat, og det gjelder jo alle her det, og det har faktisk fått veldig gjennomslag i siste, at i Rosenborg har du ansvar for et spesielle felt, ikke sant? Men du tar bestandig ansvar for helheten. Det vil si at vi får en veldig sånn flat pyramide, ikke sant? Ja. Og det der, men du er alltid redd for det, men jeg har sagt da, både til meg selv og til Rosenborg, at når jeg liksom føler at nå, for jeg tror jeg vet du at jeg har i kraft, ja men jeg må, altså, som jeg er nå, og det kan den kraften, det må ikke være noe sånn, det er ikke sånn metafysisk idé, altså det er bare gjennom min erfaring med fotball, ikke sant, mitt hjerte i Rosenborg, ikke sant, norsk fotball og for øvrig, ikke sant, så den kraften, den er der, og da merker jeg, hvis den blir bort, så skal jeg være den første til å si fra. Så må man spørre, hvor avhengig er Rosenborg av Nils Arne Eggen? Hvis det virker rett, så blir det sånn en positiv spiral, kaller jeg det. En omvendt jordbor, så det går sånn. Altså, så du kommer igjen på et stadig høyere nivå. Altså, du lærer mer, ikke sant? Og jeg må si at jeg har gått gjennom veldig sånne viktige faser. Men jeg tror det, sammen med veldig mange, så har jo jeg betydd en del for Rosenborg. Men Rosenborg har betydd enda mer for meg, da. Ingen vet hvordan eventyret om Rosenborg ballklubb fortsetter. Kan det være mulig å heve lagets prestasjoner ytterligere? Vi har enda en del å gå på når det gjelder individuelle ferdigheter i forhold til dem vi konkurrerer mot. Og ser på, det var en kjempeforskjell fra da jeg dro til jeg kom tilbake igjen. Utviklingen på de individuelle ferdighetene til spillerne var atskillig bedre i 94 enn jeg var i 87. Og tilsvarende mye bedre i dag enn jeg var i 94. Så vi kommer etter stadig der. Rosenborg, ved å gjøre det som Rosenborg har gjort det, har forsaket en del og har måttet utelatt en del ting. Kanskje ikke bevisst, men ubevisst. For å få laget til å fungere, mens det i utlandet er omvendt, hvor individene har fått utfolde seg i mye mer grad, sånn at laget på en måte har vært litt lidende under det. Da. Hvor ligger de mest i øynefallende mulighetene for forbedring av fremtidige prestasjoner i Champions League? Det er uten tvil det der med å få bygd seg opp mot jul, for å si det sånn, altså, fra sesongen er ferdig i Norge og mot jul, for at det er jo da det avgjøres Champions League gruppespillet, altså mot videre da, avansement. Og det er jo som de fleste har sett de siste årene nå på høsten, så har det jo vært merkbart omstilling, altså fra liksom tidlig Champions League-rundene og mot desemberen da. Der at kvaliteten og intensiteten har sunket. Og det er en kjempeutfordring Rosenborg har. Du ser jo det klart på de foregående sesongene, og ikke minst de tre sesongene jeg fikk være med å spille Champions League med Rosenborg. Så ble det slitasje på høsten. Vi har jo hatt tilfeller der vi har hatt en benk der alle reservene omtrent ikke har spilt tippeligaen engang.
Og det er uholdbart. Så vi har aldri hatt en stall som er så bred og sterk som den er i dag, der vi har dobbelt dekning på alle plasser. Rosenborg står nå som eier av treningsanlegget Abrahallen. Hvor viktig anses denne å være? På A-laget så har det nok vært viktig, men jeg tror kanskje den vil kanskje vise at viktig i fremtiden på alle de talentene som nå kommer opp og som får spilt. Tenk på når vi var unge, sant? Og vi spilte da med ispigge, og på våren så sto vi mellom isflakene. Sant? Det er klart at det å utvikle seg fotballspiller er mye enklere hvis vi spiller inne i en sånn hall. Så jeg tror faktisk at vi har vært mye i utlandet og trent om vinteren. Og utlandet har gjerne vært La Manga de siste årene. Spilleforeningen i fotballforbundet har lagt forholdene til rette for kamper, trening og fritid. Rosenborg har en bredere stall enn noensinne. Det kjøpes spillere og bygges lag. Man ser også et potensiale i noe mer fokus på utvikling av de individuelle ferdighetene. Manchester United har tydeligvis gjort det veldig bra, basert på litt av de samme tankene som vi har med egen rekruttering, og beholde en ganske sterk stamme av spillere med kontinuitet, og på en måte tro på noe, mens andre lag de shopper og kjøper og selger og gjør det på en helt annen måte. Så jeg føler at, jeg vet ikke om vi har kritisert de så veldig mye, men hvis de tror at de bare kan kjøpe de beste enkeltspillerne og bare sette dem på en bane og si at gå ut og vinn, så tar en feil. Men det koster å oppholde seg på dette nivået. Spillerlønningene har hevet seg betraktelig de siste årene. Med en så bred stall som Rosenborg nå har funnet det nødvendig å ha, representerer lønningene en betydelig kostnad. Det er jo klart at når vi ser noe det som skjer internt hos oss, at spillere går til, siste nå, Jan Derik har gått til Tyskland uten at vi får noe betalt. For 1860 München, som ikke har vært inne i bildet så også hele tiden, skulle få 10 millioner Dortmund. Han gjør da en sånn handling som gjør at vi ikke får penger til å utvikle oss videre. Så lenge at det er Champions League, og så lenge at Rosenborg trenger så mye gode spillere for å klare å holde nivået, så må prisene være der. Det er ingen tvil om. Men det som er viktig, synes jeg, det er at de spillere som kommer til Rosenborg og får det grunnlaget, økonomiske grunnlaget, de må være villige til å gi noe tilbake i det øyeblikket vi snakker om oss å feire herifra igjen. Med tanke på proffspill, med tanke på utlandet generelt. Da. Og der synes jeg en del har vært litt ufin. Jeg tror at det nivået vi har på spillerlønningene nå i dag, altså i forhold til å spille i Norge, det er strekt så langt som strikken kan gå. Altså, fordi at vi har et driftsunderskudd i forhold til den norske forretningen vår. I tillegg til spillerlønningene representerer nytt stadion og en utvidet administrasjon betydelige kostnader. Er ikke klubben engstelig i forhold til det krav til løpende suksess som dette kostnadsnivået innebærer? Litt beklemmende er det faktisk, selv om vi har kontroll, tenkte jeg. Andre klubbene i Norge, de har ikke kontroll, stort sett. Men det situasjonen er sånn at vi går kraftig i minus, hvis vi ikke selv spiller og har suksess i E-cupen. Og det gapet må vi prøve å få gjort noe med. Og nå kommer jo denne hverdagen hvor vi skal gå ut og hente inntektene som gjør at vi kan forsvare det. Vi tror at det skal være mulig, men tøft blir det, og det er ingen automatikk i det. Og det er klart avhengig av at produktet vi selger er bra nok. Altså, du vet jo aldri om hvor lenge du klarer å tilføre dyktighet som du står i fare for mest. Men nå er det jo tegn på som tyder på at det liksom det store, altså trakta har gått sånn når det gjelder utlandet. Den tror jeg begynner faktisk å gå hele den veien. Så at sjansen for å få beholde dem lenger er større. Og ikke minst at du får beholde de yngste og beste lenger, vet du. Hva var bakgrunnen for at de skandinaviske storhetene IFK Göteborg og Brøndby fikk problemer?
Göteborg, de snakket om at de, de holdt fast for lenge med gamle spillere, hentet tilbake gamle spillere og sånn, og det ble for satt det, og brukt mye penger på det, og tenkte ikke langt nok fremover antageligvis. Vi har jo snakket om det lenge faktisk, og kanskje dra på en tur til Göteborg igjen. Vi var jo her og studerte dem helt på med for noen år tilbake. Kanskje burde vi ha vært her igjen og sett på hva som gikk ærlig. Når jeg sier at vi kan bli bedre, at vi suksessen fortsetter, så vet vi jo det at de gjør nytt evig tid. Altså vi kommer til å få en nedtur vi også. Vi kommer, den dagen vi ikke er hjemme i Champions League kommer til å komme. Den dagen vi ikke er seriemester kommer til å komme. Men vi prøver å utsette det så lenge som mulig, selvfølgelig. Og den dagen en nedtur kommer da, for det vil jo være en nedtur å bli nummer to i serien. Så at den nedturen blir kortest mulig, at vi har jobbet såpass godt at vi da er raskt på fotene igjen. Og send en hilsen hjem til... Kjempebra, Rune. Knollintervju. Ja, vet du, det var lang tid. Velformulert. Og det synes jeg var veldig godt bidra, og der... Humor er krydder i Rosenborg i gryta. Vi avslutter med noen sekunder fra den interne trønderopplæringen. Beppe ballen på Hankekøll. Seppeldal. Strandhjerten spreng som en handhund. Skulle hatt den i bann. Strandhjerten spreng som en handhund. Skulle hatt den i bann. Er Emma også, ja. Det blir... Faen, det er vanskelig. Er Emma, jeg også, ja.